Yo, filmfrosk her. Deadpool og Wolverine. Eller teknisk sett Deadpool 3. Jeg gidder ikke å gå rundt grøten her i dag. Det her var tamt. Det var tamme greier jevnt over. Ja, litt overraskende, rett og slett. Det virker nesten som at nå har Deadpool blitt det Deadpool opprinnelig var et motstykke til. En trøtt superheltfilm. Bare med banning og blod. Historien er noe greier med flere universer eller noe. Jeg husker nesten ikke. Det var noe vagt multiverse-opplegg. Det er nesten ingen gode ideer her. Det er knapt nok ideer. Det er akkurat som at den eneste ideen er Deadpool og Wolverine. Men så er det liksom ingen som har kommet på noe kult å gjøre med det. Med unntak av liksom et par artige cameos, så var det bare ingenting å være begeistra for. Og egentlig heller ikke de cameosa, for du merker veldig fort at de er liksom bare pynt. De har ingenting å si. Å, det hadde vært kult hvis den og den bare dukka opp. Jo, men hvorfor? Hallo, for å dukke opp, vel? Vi veit jo uansett òg at Disney eier jo alt. Så de cameosa blir litt sånn å ja, der er han ja, som Disney eier rettighetene til. Å ja, der er han òg ja, som Disney eier rettighetene til. Det er bare sånn, det må være noe grunn. Du må lage en grunn, da. Og det er ingenting uventa her. Ever. Det er bare helt sånn, ja, nei, jeg vet ikke, jeg er bare trøtt på hele greia, egentlig. Det er en kul team-up, men den er noen år for sein. Og så tenker jeg litt sånn, er det egentlig kanskje kulere på papiret enn det faktisk er, liksom? Jeg vet ikke. Ja, actionen er grei, det ser greit ut. Ingenting som begeistrer meg der heller. Ingenting som utpeker seg eller står ut, liksom, på noen måte. Altså, actionen den er grei nok, men det er ikke noe stil, det er ikke noe panache. Det er ikke noe særpreg, tror jeg. Det var en effekt som var litt kul. Det er en person her som kan liksom ta gjennom ting samtidig som de tar på den tingen. Det var visuelt kult, da. Det er sånn som du helt sikkert bare CGI, men du trenger veldig god CGI for å få det til å se bra ut. Og det var bare sånn, det var kult å se på, bare. Men det var liksom det eneste, nesten. For ellers så er det bare lite visuelt å bry seg om. Det er noe slow-mo-greier som er sånn, ja, men det er liksom, jeg vet ikke. Det er kult nok, men jeg husker det liksom ikke. Synes det generelt er det bare uinspirert. Og humoren er liksom, det er mye dick jokes, da. Det er nesten bare det. Jeg smilte sånn genuint kanskje to ganger. Det var ikke dick jokes, by the way. Og en ting til, de prøver altfor mye med noe dramagreier. Det her liksom, det er Wolverine som får liksom dramagreiene her, sånn mest. Jeg syns ikke det funka. Dramaen, jeg syns det bare blir kjedelig. Og jeg vil ikke se Wolverine nesten grine sånn flere ganger. Følgende føler jeg at har skjedd med denne filmen her. De har hatt én idé, og det var Wolverine og Deadpool. Det må jo bli kult. Og så satte de seg ned, og så bare kommer de bare ikke på noen kule ting. Så i stedet for å da vente til de har en sånn, ja, det er en kul, det er en snedig kul ting, så har de bare liksom halt og dratt og sånn, klarer vi å få noe ut av det her? Ja, ok, det får holde, da. Litt sånn som når du skriver en stil, og så har du ikke en slutt, og så må du på en måte finne på en slutt mens du skriver, og så får du til en slags slutt, men alle veit at det er en crap slutt. Sånn er det liksom her, med liksom det meste i filmen. Ja. Men ja, nå var det veldig hatende her nå. Det er en helt grei film. Den er underholdende nok. Det er en grei superheltfilm, men jeg syns det er uinspirert og tamt. Vi vil nok huske den fordi at det er den Deadpool-filmen med Wolverine. Men vi vil ikke huske noen ting i den. Ok, har du sett Deadpool 3? Eller Deadpool og Wolverine? Har du tenkt å se den? Hva syns du i så fall? Var jeg for streng? Jeg hadde ikke noen forventninger. Jeg er lei av superheltfilmer. Men jeg syns jo The Boys er ganske kult, selv om den fjerde sesongen er litt sånn Men ja. Så jeg vet ikke hva som har skjedd her, jeg. Kanskje man kan føle Det har visstnok vært noen gnisninger mellom Ryan Reynolds og Disney, og det lurer jeg på om man kanskje nesten kan føle, jeg. Men ja. Ok, det var det. Vi prates. Her er mine patrons. Takk til mine patrons. Y'all cool people.